Hello. Hei igjen. Hvordan går det? Nå er det bra. Hvordan har det vært med deg siden sist? Det har vært litt vanskelig. Å nei. Jeg hadde en hamster. Å nei, jeg kan se at du ler. Nei, gråter fordi det så trist. Å nei, hamster! Hva skjedde med hamsteren? Kan du ikke se at denne mannen gråter? Han var på en stol! Å nei! Mat på oss nå. Hæ? Hva sa du? Kast nå. Kom igjen. Au! Au!